God morgen! Det er søndag 5. juni, og akkurat nå er jeg og Sara på Splay-kontoret. Som dere ser her, så er det bagasjer og kofferter med garra overvekt, liksom. Jeg har tatt med meg hele livet mitt, jeg skal være borte i 2 uker, liksom. Og til dere som ikke har fått det med dere, så skal jeg og Sara stikke i dag til San Diego, USA. Vi skal ha noen minutter på oss nå, vi har bare vært på Splay-kontoret for å skrive ut noen dokumenter. Sånn koronasertifikat og, heter det det? Vaksinesertifikat, jeg vet ikke. Forsikringer og litt sånn diverse. Og så skal vi komme oss til flytoget, som går om 20 minutter, ish. Og så er det å komme seg av gårde til Gerdis! Sara, Gerdis! Jeg må få meg noe mat, jeg. Ja. Jeg og Sara har stresset til vi nesten har kastet opp de siste dagene. Det er ikke kødd engang. Vi har fått det nesten om as we fucking speak, altså. Same. Jeg skaffet meg koffert i går under 24 timer før avreise. Det er jo utrolig jævla bra jobba, liksom. Jævlig gjennomtenkt, ja. Men jeg tenker sånn, så lenge vi bare kommer oss til Gardermoen og setter oss på flyet, så skal det vel gå greit, tenker jeg. Bestejentene har ankommet Gardermoen, og begge har fått på seg hatten, holdt jeg på å si. Los Angeles. Det er jævlig gøy, for vi skal ikke til Los Angeles. Jo, det skal vi faktisk. Ja, ja. En, to dager. Jeg vet det. Det blir helt sånn Cali. Cali girls. Hashtag Cali girl. Yeah, man. Vi er i hvert fall nå på Gardermoen, og vi skal sjekke inn. Kjørte jeg på deg nå? Nei. Ok. Jeg tror jeg har overkjørt Sara sånn 3 ganger allerede. Vet du hva, det går fint. Kjør over meg. Helst med en brailer. Neida. Vi er faktisk i en litt krise. Nå har det seg sånn at det er flykaos i Europa, spesielt i Sverige og Amsterdam. Og flyplassen vi skal lande på i Amsterdam, som er Schiphol, der er det helt krise. Så vi har allerede 2 kanslerte flyvninger. Neste har blitt flyttet til 12.50, og klokka er jo bare sånn 9 nå eller noe. Så det skjer, så vi har da 45 minutter. Hæ? Sjekte, ja. Å fy faen, jeg liker helvete her også. Så vi er da nødt til å løpe gjennom Schiphol, for vi har bare 45 minutter til neste fly derfra, så vi kommer jo garantert ikke til å rekke det i Amsterdam. Så det blir en bumpy ride dere får være med oss på, for å si det sånn. Bare holde seg fast og stålsette seg. Ja, da er det content-tid for influencer. Det er faen hva hun driver med, men det er jo greit. Hei Sara, hva driver du med? Jeg har laget thumbnail. Ja, så mens Sara knipser thumbnail, så prøver jeg å finne ut hvordan i helvete jeg låser denne kofferten. Kanskje ikke det går egentlig? Det er jo ikke noe lås, det er jo ikke... Jo faen! Vent nå litt her. Jo, men jeg må jo låse den. Nei. Hæ? Åh, ok. Best. Jentene har kommet seg gjennom, altså det har jo vært et banka kjør. Vi har stått en time i innsjekk, for det er jo så mye kaos med dette Amsterdam-greiene. Og nå er vi i hvert fall omsider inne på utlandsterminal, eller hva faen det heter. Vi sitter i hvert fall nå her på Fiola, som det heter. Vi hadde egentlig lyst til å gå på Jamie Oliver Italian Restaurant, men det ble Fiola. Litt av burger før klokka er 12, det er deilig det. Heller det er en sånn slapp. Hva heter det? Baguette med sånn svetten, liksom. Og jævlig slapp tomat. Jo, takk er nei, altså. Vi har jo fått en gladnyhet, og det er at vi slipper å hente bagasjen vår på flyplassen i Amsterdam. Og det er jævlig nice, fordi det eneste vi trenger å stresse med da er oss selv. Ja, det er nok. Det er faen nok. Det er vår egen feil hvis ikke vi rekker det flyet. Ja. Cheers to that. Cheers, altså. Look at this. Sara har nettopp på airdroppe dette til en del tilte. Evelyn Karlsen holdt på å få meg og kofferten min rett i trening. Åh, det er hjertet, fordi det er sånn Do you wanna travel together? Det er så YouTube-greie. Off we go, Amsterdam. Vi kommer ikke til å rekke det. Så jeg tenkte nå å vise dere litt diverse jeg skal ha med. Jeg har jo vært så heldig å inngå et samarbeid med Naked, som er legit de fineste sommerklærne jeg har sett noensinne, som jeg skal ta med meg til USA. Altså jeg ser det for meg allerede, knipse bilder med disse sommerkjolene, og fy fader som jeg gleder meg. Så jeg tenkte nå å ha en liten haul for dere med hva jeg kjøpte der. Jeg har jo selvfølgelig også en rabattkode å dele med dere, og det er SKAU20 for 20% avslag hos Naked. Og den koden gjelder ikke
ikke salgsvarer, men det gjelder alt annet å finne der. Og den koden, den er kun gyldig i en uke, så jeg anbefaler dere å gripe muligheten til å finne deres favoritter hos Naked. Altså, gled dere til å se hva jeg har kjøpt meg, liksom. Fordi det her skal rett ned i kofferten til USA, for å si det sånn. Jeg vil også bare si at jeg kommer så klart til å linke til alle disse plaggene nedenfor, sånn at dere kan klikke dere direkte inn om dere elsker noe av det jeg har kjøpt meg. Jeg dør av det første settet. Jeg tror ikke dere skjønner engang. Det første settet, det er gult, og så er det et langt maxi-kjørt og en gul topp som det her, som er litt utringet. Altså, jeg orker ikke engang se på det her. Altså, hvor sinnssykt fint. Kvaliteten på det her var helt magisk. Elsker fargen. Favorittfargen min å bruke om sommeren er jo gult og oransje, så klart. Det her, seriøst, elsket jeg. Og det her kan du også få kjøpt separat, så du kan bare få kjøpt toppen. Eller bare få kjøpt skjørtet. Men jeg elsket det sammen, og måtte grabbe med meg begge deler. Se på den blazeren her. Og ikke nok med det, det er bukse i tillegg. Og blir det noe mer Victoria Skau enn knæsj rødt blazersett? Tror ikke det. Her kan dere se hvordan settet ser ut. Det er dødsfint. Jeg elsket fargen, for det var sånn, det var ikke sånn julerød. Det var sånn sommer-koral-peachy-rød. Og det seriøst elsket jeg. En ting jeg også bare må få sagt, er at størrelsene er spot on. Det er akkurat det du bruker til vanlig. Du trenger ikke å gå noe opp eller ned i størrelse. Det er helt perfekt. Og kvaliteten på disse produktene, altså, wow, alt jeg har å si. Det er helt insane bra kvalitet. Og altså, min største frykt når jeg bestiller fra nett, er jo at klærne ikke skal se like ut i virkeligheten. Altså, de klærne her ser fader meg helt like ut, om ikke bedre, liksom. Jeg elsker det! Så apropos hva som er Victoria Skau, dere vet jeg elsker tidligere. Ting som er leather, altså skinn. Jeg går jo ikke i annet enn skinnbukser. Og vet dere hva jeg skaffet meg da? Skinnkjole, dere! Så jeg har da gått til innkjøp av en skinnkjole, som er sånn tubekjole, så du går bare rett over. Og den er så kul i sidene, for den er sånn innsnevret, så man får ekstremt fin fasong på kjolen. Det er jo kanskje by far noe av det feteste jeg har eid, liksom. Jeg elsker det her. Ok, and last but not least. Jeg har så klart skaffet meg en ny t-skjorte, som jeg bare synes var seriøst så nydelig. Du kan gjøre den litt mer fancy også, for den har sånne tråder. Og så har man snøring bak. Og altså, som dere ser, jeg har jo virkelig gått i innkjøp av fargerike klær, og det er alt jeg vil gå med i sommer, og spesielt i USA. Altså, jeg har lyst til å uttrykke stilen min skikkelig, være kreativ, rett og slett bli en Cali girl. Og så har jeg jo så klart gått til innkjøp av en biker shorts, som rekker meg til knærne. Og biker shorts synes jeg alltid er så sykt digg å ha. Man kan bruke det til trening. Jeg kommer til å bruke det masse i timene på skolen i San Diego. Og rett og slett bare når jeg skal ut på en liten shoppingtur og sykt digg å slenge på seg. Veldig, veldig komfortabelt. Og nei, jeg bare elsker det. Så det her var det jeg hadde kjøpt i dagens, holdt jeg på å si, haul. Og alt dette skal jeg så klart pakke med meg til USA. Fordi det er ikke et plagg her som ikke skal med. Så husk å benytte dere av rabattkoden min SKAU20 hos Naked, som er gyldig i en uke, men som ikke gjelder salgsvarer. Og klikk dere inn på linken nedenfor for å finne alle disse fantastiske plaggene, og ikke minst deres favoritter. Altså, jeg personlig elsker det her. Vi rakk det. Hva skjer? Hva er oddsen for det her? Altså, det... Ja, det... Jeg griner, jenta. Jeg skulle hatt med meg sminke fjerner. Det som da skjer er at vi setter oss på flyet til Amsterdam, og så er det da, ser vi at det er transfer-tiden, er 18 minutter fra vi da skal, fordi flyet vårt blir dritforsinket fra Oslo. Så det som da skjer er at når vi lander, så får vi vite at flyet vårt, det er faktisk forsinket, det som skal til Detroit, som er neste mellomlandingssted. Så blir det 9 rolige timer. Vi har i hvert fall fått pute og noe og teppesak, og vi har skjermer. Kjør da. English. De har Disney her, da er jeg fornøyd. De har Disney! Det er 9 timer, Sara. Det er ikke i hvert fall 2-3, liksom. 4, kanskje. Wow, det gitt ikke jeg. Ikke ærlig. Alt vi ville var å få sånn 2-seters, sånn at vi fikk sitte alene. Det fikk vi da ikke. Ben & Jerry's og noe salat. Cheese, tortellini. Kjør da. Her er pesto og
Det er så dritig. Mozzarella. Ja, dette må jeg tror jeg landet etter 11 timer og 24 timer nesten på reisefot. Jeg er så sliten at jeg ikke har så knekken nå. Jeg er så aggressiv, jeg er så sint. Victoria er ikke en sånn lang reisetype person. Nei. Nå er det Detroit. Også... Hås av dette flyet nå. Ja, gjennom sikkert masse helvete. Ja, det er det. Nå det er jeg sinnet Victoria som taler, altså. Slitende. Få med deg alt unna. Hæ? Prøv å få med deg alt unna. Ja. Nå har vi vært på Mac-en, så selvfølgelig er det der vi ender opp når vi først er i USA. Vi sitter og venter på neste fly, og jeg har kjøpt meg en crispy chicken som så helt for jævlig. Kan vi bare ta et øyeblikk? Victoria er litt mer glad nå. Ja, ja, men jeg måtte bare våkne litt. En det er det mest kylling. Næste jeg har sett. Du har fått en kylling og brød, det. Fy, skal jeg tørre å spise dette, liksom? Kan du få litt salmonella? Mager seg. Bein og sånn. Jeg kommer ikke gjennom, det er så svei. Og da var jentene i USA. Det er offisielt, vi er her. Welcome to EF, Victoria og Sara. Det var jævla fin font, faktisk. Det hadde ikke sånn lapp på noen andre dører. Nei, det gjorde ikke det. Se her, her skal Sara sove. Vi bare... Oi. Det skjedde bare. Åh, det var mye sånn. Ja, men du, det var god, altså. Åh. Og så er det speil, og så er det ikke noe dass, som dere kanskje ser. Så det blir jo... Spennende. Her, nei, takk. Her skal jeg sove. Og så har vi fått masse greier fra EF her. Selfie-stikk og diverse. Og her har vi fått et brev. Og bak står det, PS, look at that view. Ja, nå ser dere jo ikke en dritt. Men jeg er sikker på at det er dritfint i morgen. Vi skal også ta oss en tur på 7-Eleven nå. Ja, det må vi faktisk. For vi holder på å tørste hjel. Ja. Cheers, ladies! Dette her blir amazing. Vi har jo fått en selfie-stikk og fullt opplegg her. Så det blir jo fantastisk. Du, det er jo rått, da. Hva er det her, da? Er det noe flagg? Du, California-flagg. Du, vet hva det der minner meg om? Vet du hva det minner meg om? Hva da? Sånn der, som flagg gutter har i kollektivet sitt. Sånn der, lørdag er for gutta. Ja, lørdag er for gutta. Nå er klokka, by the way, 23.56, og i Norge er klokka 9. 9.00 på morgenen. Så den er jo jævla grei. Det er tidsforskjell, jeg får si sånn 9 timer tilbake. Ja. Kjør! God morgen, San Diego! Faen, delay, ass. God morgen, alle sammen. God morgen, far og mor. Det var for 2 minutter siden. Ah, jeg er så slim. Fikk jo så klart ikke sove i går, selv om vi var helt sykt utslitt. Og Pepsi, eller? Jeg kjøpte Hot Cheetos på 7-Eleven i går. Filmet jo ikke noe mer etter det. Jeg var jo helt borte med deg i hodet. Kjøpte jeg en vannflaske, som ikke er så spennende. Og så sjekk størrelsene de har på... Hva er det her, da? Altså, det er jo helt massivt. Og det var ikke... Er det liter? Er det liter? Og vi betalte, hva da, 20 kroner. Ja, det er helt sykt. Og de har ikke Pepsi Max. Hvordan smakte det? Taste test. Ja, det smakte ganske likt. Ja, det gjør det. Nå er hvertfall klokka her 07.41, og vi skal ned til frokosten som åpnet for 10 minutter siden. Vær i dag er litt groggy, det skal vi slette klokka 9. Så skal vi spise frokost, og så skal vi egentlig bare ha en skikkelig chille dag for å liksom komme oss litt inn i... systemet, holdt jeg på å si. Ha en guide av tour, 1:30, gå på Target, kjøpe litt ting vi trenger, håndklær og sånne ting. Og bare komme oss over jetlaggen, fordi jeg ikke sovet bra i natt, for å si det sånn. It's breakfast. It's breakfast. Vi sitter her fordi det var stappfullt i kantina. Så vi satt oss på rommet og spiste med en nydelig utsikt. Så det har blitt litt sausages og patties og scrambled eggs og... noe frukt og greier. Ja. Jeg har den kjedeligste frokosten i verdenshistorien. Det er bare fordi at jeg ble litt sånn stresset. Ja, det var mye folk. Ja. Jeg fant ikke en dritt. Men vi skal kose oss nå. Ja, jeg visste jo å få i seg litt. Spiller for fotball! Ja. Sjekk her da! Og volleyball! Åh, det er hyggelig! Vi er nå på vei ut en liten tur. I dag så har vi hatt sånn orientation. Vi har fått se folka som har arrivet med oss. Og så har vi fått nye sånne kort med bilder som dere faktisk ikke får se. For det er noe av det jævlig vi har sett. Det er så jævlig støkt, liksom. Vi hadde lattegrappa, så folk har ikke hatt mye å le. Det er det styggeste bildet som eksisterer av meg. Og så sa jeg til Sara, jeg bare... Se sånn ut! Så nå skal vi ta litt cash. And live life in San Diego. Folk som bitches in get money. Her, vet du, Sara. Her er stedet for oss. Oi. Hva? Han gikk på en sånn greie. Han gjorde sånn her. Jeg skal reenacte det. Ok.
Gjorde han det? Det er jentene som skal gosse seg på In-N-Out. Vi har fått maten. Og jeg har bestilt meg en cheeseburger-meny. Cheeseburger, fries, sjokolademilkshake, cola zero. Vi skal munche. Jeg har fått hypet opp In-N-Out forever. Og spesielt milkshaken fra Sara. Så jeg er veldig spent på å se om den lever opp til forventningene nå. Nå skal Sara teste om den er like god som en husker, liksom. Og... Tjensi! Så er det over til the best part, kanskje, burgeren. Jeg skylder på at jeg sa ja til løk. Jeg har jo ikke lyst til det. Yes! Jeg tenkte meg ikke om. Det er lenge siden jeg var på innan. Sist jeg var der var i 2015, så tenkte jeg å smake på burgeren den. Skål da, Sara! Skål! Ok, en, to, tre. Mye bedre brød. Det er ikke noe stor ståhei, liksom. Brødet er mye bedre, det er veldig lyttig. Ja. Skjønner ikke hvorfor folk er sånn der, oh my god, altså. Nei. Milkshaken er veldig svart. Milkshaken er verdt det. Friesene var bedre. Burgeren rate jeg. Midt på 3, 5 av 10, liksom. 5 av 10.